og velkommen til Rust Antiques tidsmaskin. I dag så skal vi prate litt om våpen, så dette kan bli spennende. Yes. Vi kan starte med en pepperbox-pistol. Grunnen til at det ble kalt en pepperbox-pistol er jo fordi at det kan minne om en pepperbox. Disse her nå, de var ikke så veldig lenge, rett og slett på grunn av et litt håpløst design. Veldig framtungt, ingen siktelinje, ikke nok sikte for den saks skyld heller. Så her var det mer shoot and pray, spray and pray, så det er på dataspill. 60% sjanse for at du ikke treffer. Ja, noe sånt. De ble jo veldig tunge fremme, men allikevel så var jo det utrolig salgssuksess i begynnelsen. For tidligere så måtte jo du ha med deg pussepinne, du måtte, det var litt jobb da for å få neste skutt. Her derimot så var det bare å fyre løs. Du kunne planlegge og fylle opp denne her nå før du skulle ut noen plass, så du var sikker på at ok, nå har du 6 skudd. Var du heldig da, så gikk 4 av deg av. For det var jo et system som ikke var helt strøkent. Etter hvert så ble jo disse her litt foreldet veldig fort, fordi at Colt lanserte sine vanlige revolverer. Og da ble jo det litt problematisk for deg å selge de her, for det fungerte dårligere. De var ikke like til å stole på. Fredrik? De fant ut at det regnet seg mest som en pepperbørse. Ja. Og etter hvert som tida gikk, så ville jo de være med, produsentene av disse her ville jo gjerne være med på gamet litt de også, så de tenkte hvordan kan vi videreutvikle dette her nå, sånn at dette her blir et bra våpen som kan fortsette å selge på lik linje med de amerikanske våpnene. Da kommer denne stygge saken der. Du ser egentlig ganske fort likhetene i den. Det eneste forandringen de gjorde var å kappe tønna og sette på et enkelt løp og endre systemet sitt slik at det alltid var den øverste som skaut. Da ble jo det mye lettere å sikte for det første. Da ble det et lettere våpen. Det fungerte jo på akkurat samme måten. Du hadde 6 skudd der også. Eneste forskjellen var at de kuttet ned her og fikk sentrert et løp, festet det i midten. Og det er nok litt innflytelse av amerikanske våpner, vil jeg tro. Ja. Og så begynte de å selge det sånn som dette her. Dette her var jo den europeiske versjonen, kan du si, av Colt sine revolverer da. Disse her kom fra England. De kom med ekstra utstyr for å prøve å bli bedre enn Colt, blant annet. Beltespenne, så du kan få feste det rett på beltet, du slipper slir og sånn. Her ser du at de har montert den på. Det har vært en billig produksjonsrevolver, dette her. Du ser de har lagt lite vekt i design. Den er rett og slett stygg. Men han er veldig sjelden, fordi at de lager veldig lite av det før de gikk konkurs. Det var jo et siste håp om at dette her kanskje kunne bli like populært, og at det skulle fungere like bra som det amerikanske, men det gjorde jo det aldri. Så disse her nå, det er veldig det er noe som samlere ser etter, for du finner det egentlig ikke. Denne her nå, den er kommet fra en auksjon i Østen, Øst-Europa. Øst-Europa, ja. Og han som hadde kjøpt den her, så vi kjøpte den med, han har letet lenge for å finne en sånn, og ikke klart det egentlig, for han hadde flaks med en auksjon der. Så dette her er noe som ikke du finner så veldig mye til. Det er litt spennende, kult å ha i et display. Når det kommer til pris, så denne her, den er priset til 11 000. Og det er rett og slett for at de er veldig sjeldne, og du får ikke tak i dem mer. Den andre her, det er priset til 9 000. Den er også veldig sjelden, for den ble bare produsert et x antall år før de gikk konkurs. Og disse her kan også da bli dine, som smalt annet i butikken vår. Yes, så da var det den siste tingen, flagget vårt. Det ser jo for mange kanskje ut som et vanlig flagg. Vi spurte jo sist gang om noen klarte å se hva som
spesielt med det her. Det som spesielt med det her, det målet. For et vanlig flagg fra det skal være... Det at bredden på flagget skal være minimum 50% av lengda. Og det det altså ikke. Og grunnen til det, det fordi at dette flagget her det ikke laget på noen flaggfabrikk. Eller på en måte så det det. Dette her ble laget på Grini, i en fangeleir. Så dette her laget av tyske fanger. Eller, nei, ikke tyske fanger. Tyskerfanger. Ja, altså norske fanger, russiske krigsfanger, ikke sant? Det tatt å fange tyskerne. Grini fangeleir var jo opprinnelig bygd som et kvinnefengsel. Ble ferdig slutten av 1938. På 1940 så ble det tatt over av tyskerne og brukt til fangeleir. Og når landet stengte så var det fortsatt 600 kvinnelige fanger der. Yes, det var det vi hadde for i dag på Rust Antiques i tidsmaskin. Vi har en gjenstand der vi vil vise dere. Hvis du vet hva den gjenstanden her så vil vi at du skal skrive det i kommentarfeltet under. Alle ser jo det lampe, men hva slags lampe det, og hva den blitt brukt til, ønsker vi å vite. Du finner oss på Facebook, du finner oss på Instagram, Twitter, YouTube. Det flere plasser? Overalt. Så du finner oss også på Magerholm Fargekai i Ålesund. Det her vi filmer, det her vi her butikken vår. Du hjertelig velkommen innom. Vi har åpent onsdager, fredager, lørdager og søndager. Åpningstidene, der finner du under. Du finner det også på rustantikk.com. Der finner du også ut hva vi kjøper og selger. Der det kontaktskjema. Og ja, det var det for i dag. Ha en god kveld.